at fordi jeg ikke har statsministererfaring, så skal ikke jeg klare jobben. Stoltenberg hadde det heller ikke første gangen han ble statsminister. Så nå må de slutte å fare med sånne type påstander. Og i tillegg så oppfatter jeg det som ordentlig kjønnsdiskriminerende. Selv om jeg er kvinne, så skal jeg love dere en ting. Jeg er mye starere og mye sterkere enn Jens Stoltenberg noensinne kommer til å bli. Mine damer og herrer, vi har nettopp landet på Gardermoen, Oslo. Passasjerer som søker asyl, besvennligst gå til passkontrollen hvor dere vil få utdelt en bussbillett til Oslo. Vennligst meld dere selv hos politiet når det måtte passe. Ladies and gentlemen. Etter at de rødgrønne overtok, er det satt ny norsk rekord i asyltilstrømming. Norge tar imot 6 ganger så mange asylsøkere som Danmark. Norge trenger en ny regjering som tar asylpolitikken på alvor. Og derfor bør du stemme Fremskrittspartiet. Bare pasientkør, dop, vold og asylpolitikk uten styring. Jeg blir så forbanna. Jo, men... Og enda en bomstasjon. Ja, men hva stemte du ved siste valg da? Arbeiderpartiet, som vanlig. Ja, men da kan du ikke klage. Da stemte du jo for dette surret da. Noen stemmer det de alltid har stemt. Eller la være å stemme. Ikke gå i samme fella. Stem på et parti med nye løsninger. Stem FRP du også. Vi fornyer Norge. Bruk stemmeretten 14. september. Det er så close nå. Hver eneste stemme kommer til å avgjøre dette valget. Vær vennlig, gå og stem. Vær snill og gå og stem Fremskrittspartiet.